gang med episode 2, og dere blir jo selvfølgelig på hvem som vant shotte-konkurransen episode 1. Så da tenkte vi skulle vise dere fortsettelsen av episode 1. Og da er vi bare å snakke. Den som vant altså i shotte-konkurransen, og så begynner vi videre etterpå. Ja. Skal vi kjøre klipp? Ja, vi kjører klipp. Vi kjører klipp. Jeg så det går, og jeg taper dette gamet for en tid. Søttene? Hvem er det som knuser, Niklas? Det er meg. Mye redigering på filmen. Niklas? Nei. Skal vi drikke mer etterpå? Altså, jeg synes dette er litt flaut, egentlig. Fordi jeg vil drikke mer, liksom. Og Niklas. Det går bra, Niklas. Ja, ja. Selv om jeg er best. Det er ikke verdens undergang for vi alltid du vant en shotte-konkurranse. Det er jo rett og slett bare, hvis man ser tilbake, så ser man en som tok den først, men det er jo samme faen. Ok, du vant! Så da er det jo på sin plass at du velger vinneren av denne vinen. Nei, jeg velger ikke. Vi trakk faktisk tilfellig. Ja, det var tilfellig. Vi trakk det tilfellig. Ingvild Lyngbakken. Ja! Ja, okay. Det var nesten. Jeg tror jeg tar den. Ja. Du, jeg kontakter deg i morgen, så... Du får et brev av oss via Facebook-gruppa. Vi hukker. Ja. Nei, vi sender deg en mail. Ok. Ok. Men, nå har det så slik at vi har hatt en ny konkurranse i dag. Så oppgaven deres i dag... Skal jeg si det etterpå, kanskje? Nei, da. Bare si det. Oppgaven i dag er at... Vi har styrta en øl, og den som styrter ølen fortest, eller den som tipper, dere skjønner hva jeg mener, den som tipper, den som styrter ølen først, vinner. Dagens konkurranse går ut på hvem av meg og Espen klarer å drikke dette glasset med øl fortest. Det kan ligne på forrige konkurransen, men dette er helt nytt. Dette er ett glass øl fortest. Så da gjenstår det bare å se. Hvem klarer å bære med en øl fortest ned? 1, 2, 3. Vent litt! Jeg begynte å le. Ok. Ok, dette er bare la det gå. Ok, vent litt da. Jeg begynner å le, vet du. Kjært da, nå er det alt. Ja, men jeg klarer jo ikke å slutte å le. Jeg skal bare, ok, det som driter seg ut, bare driter seg ut, ok? Ok, vent litt. Faen, altså. 1, 2, 3, 4. Ok, det var det. Jeg er ikke flere i det hele tatt. Ja, dritt det. Jeg synes det var jævlig gøy. Det blir litt rødspill her. Men det var hyggelig. Og vi ses neste gang om ikke så veldig lenge. Bon voyage! Hva sier du da? Ja. Henspikka hei! Skal du si noe? Nei. Da sier vi ha det. Ha det. Ha det.